Studieåret startet med å bli tatt veldig godt imot av en faddergjeng. Ganske mange faddere. Og Blindeforeningen er veldig synlig helt fra starten av. De første ukene på ingeniørvitenskap og IKT er fantastisk fine. Du blir tatt imot på en veldig god måte. Og du blir fort kjent med de du skal gå på trinn med, og også de som går trinn over deg. Og i paddeperioden så er det alt fra aktivitetsdag til hyttetur. Og Lindeforeningen er rett og slett synlig gjennom hele studieforløpet. Og arrangerer mye gøy for alle som vil og er en del av linja. Og i og med at vi er en liten linje, så er det veldig mange kjennskap som knyttes på tvers av trinn. Og derfor er de første ukene og fadderuka veldig viktig. Eksempel på Lindeforeningsaktiviteter er at vi har hyttetur, vi har cocktailaften, vi har lasertag. Og i tillegg så har vi et eget linjeforeningsband som holder konserter for oss. På Linjeforeningen så har vi mange komiteer og interessegrupper. Og selv om det ikke er medlem i noen av disse komiteene eller interessegruppene, så er det mange arrangementer du kan være med på. Og komiteene og interessegruppene tar for seg det aller meste. Det er en veldig god kjønnsbalanse. Det varierer litt fra kull til kull, men det er definitivt et av de IT-rettede studiene hvor det er flest jenter. Ingeniørvitenskap og IKT er et studie i vekst, og det ser vi også på etterspørselen fra bedrifter. Vi er veldig ettertraktede, og det betyr at vi har mange jobbmuligheter. Noe avhenger selvfølgelig av hvilken hovedprofil du velger, men uavhengig av hva du velger, så er du svært attraktiv når du er ferdig studert. Jeg er utrolig glad for det jeg startet på ingeniørvitenskap og IKT. Det er så mange fantastiske personer. Jeg har gjort så mye som kommer til å være minne for livet. Og det er rett og slett en nydelig hverdag.